Ja, han var nok litt misfornøyd, Tallef Røiseland, med vår monopolistiske opptekning her. Det er vel ikke sånn bestandig visens venner, Gunnar Vinsnes, at dere sitter med tomme glass? Nei, snarere tvert imot. Snarere tvert imot, ja. Vi skal ikke få utdype det, men Julius, du, vi snakket om dette, Julius, og jeg sa, er det nødvendig å ha et glass øl eller en drink for å synge viser? I den anledning kan jeg fortelle deg at jeg for atskillige år siden, da Odd Brochmann var formann i Visens Venner, ble intervjuet av Dagbladet, tror jeg. Og i det intervjuet ble han av intervjueren spurt, er det nødvendig at man har en drink når man skal synge viser? Så svarte Odd Brochmann omtrent som så at det kan jeg ikke svare på, for vi har aldri prøvd uten. Ja. Nei, men i dag prøver vi uten, og det tror jeg skal gå bra likevel. Det er så dyrt med dette her, med alt sånn, men penger, det er en rar ting, skjønner du. Det kan avstedkomme viser. Og Vidar Sandbeck, du sitter klar. Jeg har skrevet en del om penger, men jeg har aldri lært å behandle dem. Nei, men den første visa som du virkelig slo gjennom veggen med, det handlet jo i utpreget grad om penger. Ja. Skal vi ta den? Det gjør vi. Ja. Og gubben satt i kvellinga og koste seg med skjellinga. Kroner 1, kroner 2, kroner 3, kroner 4, kroner 5, kroner 6, kroner 7, kroner 8, kroner 9. Og det er rimelig, han kunne ha det trivelig når han telte på nytt og på nytt og på nytt en sekk med penger i. Ja, de penga er til bekymring for fattig og for rik. Han tette alle nøkkelhøl og stable på ei spekefjøl. Kroner 1, kroner 2, kroner 3, kroner 4, kroner 5, kroner 6, kroner 7, kroner 8, kroner 9. Og han var hard som stål og aldri kjøpt en fisk eller kål, men stapp i sekker og dyner og puter og syddet med en nål. Ja, de penga er til bekymring for fattig og for rik. Sløy for byen i vellinga og la i vei med tellinga. Kroner 1, kroner 2, kroner 3, kroner 4, kroner 5, kroner 6, kroner 7, kroner 8, kroner 9. Og han var tynn og stå, så fire døbbels stelle trås. Han krøp i sprekken i spara bæsj som under buksa på. Ja, de penga er til bekymring for fattig og for rik. Da sola sto bak åsen opp, han drømte at den la i opp. Kroner 2, kroner 3, kroner 4, kroner 5, kroner 6, kroner 7, kroner 8, kroner 9. Og da han vakna, han telte så han skalv og skvatt, for å se om de stemte kroner og øre med det han fikk i natt. Ja, de penga er til bekymring for fattig og for rik. Gubben han fikk hjertesting da han ikke fant en tiøring som han la i en natt. Men han satt der en natt som skulle betale litt kommuneskatt. Men bak så endte visa slik og alltid gjør på jordet rik, med prest på lukket, med granbar og blomber og bord.